Kjære elever, foreldre, paneldeltakere, politikere og alle andre. På vegne av regionrådet for Midt-Gudbrandsdal og Midtlands regionale ungdomsråd, så har jeg glede av å invitere dere sammen til OP-møte om framtida for Vinstra videregående skole. Navnet mitt Rune Støstad, og jeg skal da lede oss alle gjennom denne kvelden. I 1946 så var 30-åringen Tor Jonsson redaktør i Dørdagbladet. Den 22. februar det året så hadde han følgende dikt på trykk. Landsgymnaset, det lengste møtet i Dørdagdalen, var talt nylig av kulturklikken. Det rakk fra langt sør i Søredalen og flere mil nord om folkeskikken. Kommunekarer og kulturmenner skein i augo av rein ekstase. Stortingsmenner og sokneprester var med og krangla om landsgymnaset. På Otta har de store planer og tomter der det er godt å bygge. Men de som skjønna det sa det oppe at alle tomtene var så stygge. Otta-byen er midt i sentrum, men den så hardt så lett et lyte. Som Krokan sa det, en kan kanskje koke gymnasiaster i slik ei gryte. På Hovdhaugen eller Høgåsene, der kan vi bygge på Dølagjerna og lære ungdom på landsgymnaset at Dølagdalen er hele verden. Det minner oss om at det jo tidligere har vært harde kamper om det videregående opplæringstilbudet i Gudbrandsdalen. Den gangen så klarte de å få landsgymnas på Vinstra, og i over 70 år så har Vinstra videregående hatt et bredt og godt tilbud opp til ungdom. Nå har det dukket opp nye utfordringer. En ny kamp virker til å stå for døra. Fylkesopplæringssjef Inge Myklebust har lagt fram et forslag som innebærer at flere tilbud kan bli borte. Dette forslaget kommer naturligvis til å ta mye av tiden her i kveld. Men jeg har lyst på at vi skal ha et framtidsfokus. Hvordan kan tilbudet ved VVS styrkes? Og så se hvordan diskusjonen går. Fylkesopplæringssjefen takket nei til å komme hit i dag, men Sigrun Hagen, leder på komiteen for opplæring og kompetanse, du har sagt at du kan dra oss litt gjennom bakgrunnen, og da er du på vegne til administrasjon og ikke politiker. Det blir det når du setter opp og er etterpå. Det er fint at du kan dra oss gjennom den bakgrunnen først, Simon. Takk. Det er delvis riktig. Jeg er til hver tid, uansett hvor jeg er, så lenge jeg er helt politiker, så er jeg politiker. Det har jeg også tenkt til å være i dag. Først har jeg også lyst til å takke for invitasjonen. Jeg regner med at dette blir en veldig spennende kveld. Jeg tror det blir en krevende kveld. Det er jo allerede annonsert at det skal være høy temperatur. Og jeg har forstått rett riktig, så skal den temperaturen også kanskje kanaliseres i min retning. Så jeg antar at dette her kommer til å bli en spennende kveld, og jeg gleder meg til det. Jeg tror også det er en krevende kveld for meg, fordi at jeg skal forsøke meg på det kunststykket å ha tre ulike roller. Først skal jeg forsøke å være en del av den politiske ledelsen i Oppland fylkeskommune, som komitéleder og heltidspolitiker sammen med Ivar Odnes. Og så skal jeg forsøke å ta på en annen hatt, nemlig det å redegjøre for det arbeidet som administrasjonen nå har utredet. Og det er viktig å si at dette er jo ikke et politisk styrt arbeid nå, det er administrasjonen som utreder. Og så etterpå så har jeg også tenkt å være såpass freidig at jeg skal være ren politiker, og nemlig hefte hva som SV står for i denne debatten. Jeg skal forsøke, egentlig så burde jeg hatt tre hatter, så dere var liksom veldig tydelige på når jeg var hvem. Men jeg skal forsøke å si fra det hvert som vi prater oss fremover her. På grunn av at Inge Myklebust, fylkesopplæringssjefen, ikke er her, og det er ikke fordi han ikke turte, det er fordi han ikke hadde anledning. Han har vært her før i dag og snakket med de ansatte, og jeg vet at det er mange
av de ansatte som her også, så har jeg da påtatt meg å forsøke å redegjøre for det. Jeg tror jeg skal starte med GD lørdag 8. september. Da var det følgende oppslag. Ønsker seg én skole i byen og én i dalen. Jeg antar at det var mange her som da satt kaffen i hersen på morgenskvisten. Jeg fikk i hvert fall veldig mange tilbakemeldinger. Og bare for å liksom si det først som sist, for dere av dere som har lest resten av dette oppslaget, så ser dere også at jeg aldri har sagt, følgelig heller aldri ment, selv om jeg står for alle, alt jeg siterte på i det oppslaget, at jeg snakker om å legge ned Vinstra videregående skole. Det kommer også fram, hvis du leser denne teksten her sånn, at når jeg sier ideelt sett én videregående skole i dalen, jeg har heller ikke liksom pekt på konkret hva det skulle være her, det kunne vært sånn for hva jeg liksom bryr meg, så er det for å reise en samfunnsdebatt. Videre i det oppslaget så står det også at vi er nødt til å bruke pengene våre på en god måte og bruke de byggene vi har. Så jeg håper debatten i kveld går på de premisser, for det er liksom det som er bakteppet, hvertfall min og min intuisjon. Også tror jeg da at den debatten vi har hatt nå, den har vekket veldig mange følelser, også veldig mange mennesker. Og det tror jeg er bra. Jeg tror det er veldig bra med et folkelig engasjement. Og jeg tror også at det folkelige engasjementet, hvis vi klarer å kanalisere det konstruktivt, så kan det bidra til at vi ikke får noe bra ut av det her. Senest i går så sa jeg på NRK, jeg vet ikke om det kommer, men det var på Østnytt, at jeg tror det er skjæringspunktet mellom et sånt konstruktivt folkelig engasjement og en faglig, skal jeg si, administrativ innfallsvinkel eller en tilholdning, at vi kanskje kan finne noen gode løsninger for en fremtidsrettet skole i Gudbrandsdalen. Og så har jeg med dette bildet her. Det har jeg med meg flere årsaker. Det ene er at jeg registrerer at det har vært fokus på geografi. Og jeg har lyst til å bare si innledningsvis at for oss som er fylkespolitikere, og det er ganske mange av oss her i salen, så har vi hele Oppland som vårt kontor, og det er der vi har vår arbeidsdag. Det sier at Ivar og jeg, vi kusker opp og ned, frem og tilbake, kryss og tvers, i hele Oppland hele tiden, og vi er veldig klare over den vanskelige geografien, topografien, og hvor utfordrende og krevende et sånt fylke som Oppland faktisk er. Og så er vi også klare over at det er en historie. Det ble innledet her med en fin historie eller dikt, eller, som fokuserer nettopp på Vinstra sin rolle som landsgymnas. Det tror jeg samtidig i fylketinget, om de ikke har fått med seg historien, den stolte tradisjonen som er her på Vinstra, så er jeg ganske sikker på at de enten får med seg nå, eller i løpet av de kommende ukene. Og så mener jeg at for oss som fylkespolitikere, så er det da viktig at vi respekterer at dette er følelsesland. Det handler om historie, og det handler om geografi. Det er min inngang til denne debatten. Så skal jeg skifte hatt. Da skal jeg forsøke å redegjøre for den prosessen som har vært rundt struktur og innhold i skolen i Gudbrandsdalen. Når jeg sier det, så er jeg fullstendig klar over at det fortsatt er Midt-Gudbrandsdalen og Nord-Gudbrandsdalen, både som region og som skole. Når jeg sier Gudbrandsdalen nå. Og her er det altså sånn at vi har et vedtak fra juni, som sier at administrasjonen skal utrede denne saken. Det er også ikke et politikerstyrt arbeid. Og hvis du ser nederst her, så står det også at komiteen for opplæring og kompetanse, som jeg leder, vi skal holde fortløpende orientert. Det vil si at det er ikke liksom styreprosessen, det er det administrasjonen som gjør. Men jeg tror også at det som kommer her er viktig. Det er altså sånn at jeg har registrert at det er mange som mener at dette har vært en hasteprosess. I mitt hode så er det sånn at dette er en prosess som har pågått kontinuerlig over mange år. Det tror jeg er utmattende, jeg tror ingen er tjent med det. Hvis jeg har en kort historie, så starter den i 2010. Det var et administrativt utredningsarbeid, og så ble det stoppet, for politikere var ikke helt fornøyde med det. Og så ble det et politisk utredningsarbeid, og så ble det stoppet, for man var ikke 100% fornøyde med det, eller si at man sendte det ytterligere videre. Så det har vært en lang periode igjen hvor dette ligger hos administrasjonen, og så tok vi et ytterligere, jeg vil si, utsettelsesforslag i fylkestinget i juni for å utrede det ytterligere litt til hvordan vi skal gjøre det her sånn. Så jeg mener at dette har vært en god prosess, håper jeg da, og jeg vet at det er sikkert mange her som har andre meninger om det, men her har i hvert fall de aller fleste forhåpentligvis har fått muligheten til å bidra. Hvordan dette har blitt håndtert overfor de ansatte, det har ikke vi politikere noe mer, det er delegert til rådmann og fylkesopplæringssjefen. Men jeg håper og tror at i hvert fall
samfunnet følte at det var med på en prosess. Så det altså en lengre historie bak det her. Og for dere av dere som har følt det enda lengre enn det har, så vet dere at det også har pågått diskusjoner rundt det her tidligere. Og så er det sånn at det er en situasjon nå, og kanskje også i overskuelig fremtid, som er viktig. Det er nedgang både i befolkningen og elevtallene i videregående skole. Og det fører jo til at det blir mindre overføringer fra staten til fylkeskommunen. Færre elever, så får vi mindre penger, det vil si at videregående skole blir ytterligere presset. Dette er et bakteppe, og jeg er fortsatt fra administrasjonen. Det da krever jo selvfølgelig et strammere budsjett, innsparingskrav. Og så er det også sånn at vi da har noe ledig kapasitet, det kan vi gjerne diskutere, men slik er det, på andre bygg. Og så er det slik at det er mange av Midtdalens ungdommer, for så vidt også hele Gudbrandsdalens ungdommer, som søker seg lengre sør, enten til Lillehammer, Grøvsdal eller til Gjøvik. Dette er et sånt bakgrunnsteppe for den situasjonen som vi som fylkespolitikere er i, og det må vi ha med oss. Og så har vi store investeringsbehov, og da er det ikke bare på skole. Det er mange av dere som bor her som i hvert fall sikkert er opptatt av skolevegen, og det er ikke den eneste veigastuben i fylket her som trenger oppgradering. Og vi har fortsatt et budsjett å forholde oss til. Og så er det sånn at det er en sammenheng mellom investering og drift. Hvis jeg ønsker, jeg prøver å bruke meg selv som et eksempel der, hvis jeg ønsker å bygge en ny garasje og jeg lånefinansierer den, så blir det mindre for meg å leve av i måneden. Samme situasjon er det i fylkeskommunen. Hvis vi tar opp uendelig lån, så har vi mindre å bruke på drift. Bygger vi for mange og for store skoler, så blir det mindre til læring. Det er et sånt bakgrunnsteppe som jeg tror kanskje er klokt å ha med seg der. Dette er heller ikke min definisjon, men det har vært oppe i debatten. Eller det vil si at dette her har fylkesopplæringssjefen fokusert på, derfor tar jeg det med her. En robust skole. Hva er nå det? Jeg tror i hvert fall at Vinster er en robust skole ut fra denne definisjonen. For det handler om at du har en bredde, både studiespesialiserende, yrkesfag, at du har en balanse mellom jentelinje og guttelinje, hvis det går an å kalle det, i hvert fall balanse mellom kjønna, og en kanskje bredere vifte, si stor nok mengde elever, til at du får et godt valg og nok elever når du kommer inn på andre og tredje året. Det er definisjonen, så vidt jeg kan forstå, på en robust skole.